gå færre tæstar fyrir vi kunne være her. Tæstar fyrir hesa stevnuna, tæstar fyrir stegi, tæstar fyrir ungu som skipa fyrir. Og jeg byr for hesen bibeltøymen noen, at til 3 måneder, og byr om at du sikna der, sikna årtøyt til okkara, og byr om at det som kommer fram. Takk for alt, og Jesu navn, amen. Og så, vi tar hesa sett som iveskrift til hesa bibeltøymer hesa setningene, slutt og setningene ur 4 Thessalonika, kapitel 5, vers 16, 17, 18. Vi i alt og gleder, by utan uhalt, og takk i ødlen for. Til vilje Guds butikken og Kristi Jesus. Og det hese tru henka nok så tatt sammen. Jeg har sagt at jeg skulle begynne ved at lese dette bråte i en sammenheng. Så hvis det her var biblia, så kunne det bli oppe for Thessalonika. Kapitel 5. Så alt jeg lese, jeg leser bare vers 12, fra vers 12 og ut etter. Her stender. Vi ber til kom brøver. Vira tar i arbeid med tikkere, og fyrstøve med tikkere i herren, og amena tikkom. Settet der i karlaga ekvelig høyt, for versktarra. Halde frik før vi anna. Vid amena tikkom brøver, avværet hei som ytla kikka seg. Trøst i henne medfallene. Tætje tikkom av henne vaik, blir det tolner i ødel. Så ikke til at angen løner nøkron ilt vi ytlon. Det gjør jeg ikke. Nei, gjer tikkom avmerk, for alt jeg gjør det som godt Bæg kvar med de øron og med de ødel. Det alltid glede. Bygge utan uhalt. Takk i ødel føren. Det vilje Guds vi tikkon og i Kristi Jesus. Slett ikke anda. Vann vi ikke profetiska tale, nei, røyne i alt og her vi hitt gå etter. Halde det fra ødelen ytlen hvordan det så ser ut. Og han sjálvur god friarens, høyla gjer tikk. Alt som det og måtte bæge ante sal og likam tikkara være varvøyt fullkommen, ølastand, og i kom og herre okkara Jesu Kristus. Trofaster han som kallar i tikk. Han skal gjøre det vi. Brøver, bi fri okk. Halt ikke øtlen brøren vi høyla koss. I alle tikkun vi herran at leta brevet vera lyse fri ødlom røren. Nei, herre okkar Jesu Kristus vera vi tikkun. Så det her kjemur inn ui han lykkes som endar han brevet, og han sier det her hev lykkes som hesar amenningarna og hesar edjaningar til hesar falskjen til Thessalonika og leser det fri ødlom røren. Og så har han disse setningene vært alt og gleder, by utan uhalt og tætje og i ødelen føre. Og så det glede, at vi er glæver. Og Bibelen tåsar øyla når jeg kommer av glæver. Og Nye Testament ikke minst tåsar når jeg kommer av glæver. Og jeg prøver å vite, jeg prøver å legge kanna male. Og det er øyla når jeg. Som er alle samlet tøyene. Det året som er brukt akkurat for jeg gledast her. Det er et vanligt år for jeg gledast, at vi er glæver. Det året som er griskon er heirete, som mest er gledast. Det er andre år som også mest er gledast, og det er nyanser av det. Men her stender vi er i alltid gledast alltid, pant og det heirete. Og det er lagt å si av griskon, det er gjør det. Og det kan omsettes øysen til gledest alltid, og faktisk så vil det året øyne ofte omsett til det, og i hese omsettingene av bøkene. Jeg husker at vi kunne lykke, for vi sitter hva blesen det ved meg, for det er ikke noen dømen om hva stender i Nye Testamentet, så halvdelen med at Nye Testamentet, og det er ikke bare noen fabors om det er gledest. Så jeg kan takke, la dem takke 5 dømer bors ur evangelien. Vi kunne begynne ved Matteus kapitel 2. Så jeg har
Lukas som bara valt mer ur mångtene 5 bors i evangelien. Matteus kapitel 2, vers 2. Og her stender om vispennar tar det skjutja stjøttene når Jesus skal være føtter. Her stender om det at tar det sjå stjøttene gleddust til å metallige. Den neste vi hodler færre til Lukas kapitel 8. Og så vi færre til Lukas kapitel 8 og vers 14. Så stender at han skal være her til glede og frøye, og mange skulle gledes om at han født. Men tok et vers opp og så måtte jeg knukse seg som, hater om Jesus. Nei, det det ikke. Han er faktisk mye hans døybar. Så det papi hans som får vite han skal være glede. Og så også, begge hans og tingene øyla, jeg vet ikke, opplagt ting at vi glede om. Man glede om akkurst, tog et helt ting hente. Glede til det sjå stjøttene. Han skal være glede at battene skal være her til glede. Men det kan greve litt sånn langer. Hvis jeg så ferdig til Lukas, nei, jeg har halta med Lukas, jeg ferdig til kapitel 13. Så stender det her i Lukas kapitel 13, så det er en veldig spennende henting her som Jesus vi vilja velra gråande kvinnor i synagogene sabbat og at det smilte de ikke skulle gjøre at jeg ble fornærmet. Og så stender det her i vers 16 han har løst henne som banden, ta han sier hetta, var det tar til skammar, alle stå i från møte, og alt folk gleddest i det store underfulle verset han gjør. Og hatt vil lese at når folk gledes til det suttje hva Jesus gjør, pluss at alle folk vil provokere i det som Jesus gjør. Og så lät mig så östen tacka till att Johannes evangelien här står ständer i kapitel 16 vers 20. Jesus han säger till sig vi lär sig han är bara han ska färra dödje. Han säger vi där sannliga säger till och till skulle gråta och vena till men heimer ska läst. Tid skulle hava sorg, men sorgtikkere skal ventas til glede, og så sammenbrenda vi ta et batt skal være født en kvinne øyer. Da kvinnan øyer har hun sorg til at tog med henne er kommet, men da han hever at battene, minnes hun ikke langer engest syne av glede om at mennesker er bor i heim. Såleis hava øysen tid nu sorg, men jeg skal suttja tikkun atter, og hjersta tikkere skal gledast, og angen tikkur glede tikkere fra tikkun. Og nu nærskast vi ver alltid gleder. Angen ta skulle gledast, og angen skal takka glede til fra tikkun, og han viser til ta fra rys opp atter, og ta skulle suttja hva det er som hent. Jeg kan nøysen godt hoppa en tur Apostlasønnen. Jeg skal takka et bors ur her på en. Her er en som alltid er en større avbjøring for jokken. Apostlasønnen kapitel 5, vers 1-4. Lærersvaner, tar av en vita, notera ditt, og sitter fangsel, og vi benker dikk nå, og boga dikk. Så stender at Apostlasønnen 5-4, tar akta nå, altså han er utgivet i sånn her bøtlen og ordrer om at foredla vitt av munn, og tar akta av han, tar kattla av apostlene innatur, låter der huflanja, og forbo ta om det tale navnet Jesus er, så låter der affæra. Og så stender det fører så borste fra ranen gleder om at det var hiltene verdig, at det vann er til for navnsens skuld. At det er imske mater at vi er glævor. Hvis vi så kommer til brøvene som er skriva 17 i New Testamentet, så stender øyne glede her på en. Nå blir det øyne brøv som skriver til samkomne, og her leser vi om opplevelser av glede, men øyne forskrifter på om glede. Det sender til dømes i Rombraunen, kapittel 12, vers 12.
Vi er glad i vånene, tålende trångtene, avhaldende i bønnene. At det minner om 4. Thessalonika 5:16. Jeg kan nøysen takke 4 Korint, vers 13. Nei, kapittel 13, vers 6. Jeg stender om Karløygan i 4 Korint 13:6. At Karløygan, han gledest ikke over øvratvise, men han gledest over sannløyka. Og så, tar man skal ta seg om gledest, så slipper vi det ikke ordentlig utan om Filipperbrevet. Så i Filipperbrevet, her det kanskje det kjentaste versen, middel det kjentaste versen, det kommer til dette gledest. Og i Filipperbrevet, kapittel 3, vers 8, og så gjerne brødre mine, gledest i Herren, at skriva hitt samme til tikkere at trøytter mig ikke, og til tikkene tryggjant. Angti her vi angti nämningar, så det hent noen dagen til jeg underviste. Så sier jeg, ok, nå skulle til at svære på denne spørningen, så setter jeg fram og skriver, reflekterer selv, og svære på henne spørningen. Så spør jeg en spørning, så sier en nämningar, jeg halde du spørstokken henne spørningen nok så ofte, ja. Så sier jeg, ok, men så pjøs jeg skal spørre noe matter, så hun har greia fra deg, så slipper jeg fra at, for han sier, Anna, hva er det godt her? Som for jeg sier at jeg trøyter meg ikke. Jeg skriver et samme til dere at trøyter meg ikke gledest i Herren. Jeg til meg å snakke om hva det er mest. Man lytter litt. Og etter mitt her på en til Filipperbrevet, så dette kan ikke til Filipperbrevet 4:4. Gledest i Herren og alltid. At du sier gledest. Og det her er samme bådskaper som 4. Thessalonika 5:16. Men vi tar østene og i brøvene tås om glede som opplevelser. Og man tar man så utrolig vel, en av mine yndlings. Jeg sier det om Rennex Skriftbøtt, men det er ordentlig av mine yndlings, som er det som henter i 17. Korint. 17. Korintbrevet, og jeg får ikke bli opp av kapittel 2, bare sier det en bakgrunn til kapittel 2, at han tåser om at Paulus tåser om at han var kommet til Troas, så dyrvarmer åpner opp i Herren, og han sier at for sted. Ok, hva skal jeg lette komme Bridget? 17. Korint 2, og han sier, kapittel 2, vers 12, «Ta jeg kom til troas og prætika evangelium Kristus er, og dyrvarmar latnar opp i Herren, hei ongan fri i andamoin, og jeg fann ikke Titus bror min, når jeg sier til ham farvel og fører til Makedonia.» Så han kjettur til at Titus var ikke fra sted. Han fører i rom, i en bate, i rom fra det som i det er fra Torskaland til Grikaland, som vi kallar det der, fra troas til Makedonia. Men hvis vi så leser kapittel 6, så stender så tar han søvn av vågjere, så han kom ned til midten av på en, så tar han søvn av vågjere, og vers 5 her på en sier han, «Heldig ikke da vi kommer til Makedonia. Hei, hold dere nekker fri. Vi var trångt til atlan hatt rundt om dere var strøy, og innan ui dere var økt. Men god, som trøstar hei, nyrbakt og trøstar i dere, vi kom og tittus. Og ikke bare vi kom og hans her, men øysten vi trøsten i han var trøstar vi om tikkun, til han sier okkon hvordan tikkun langtest, og hvordan tid gråt, og hvordan utner til var for meg, og så var det en glær. Han er blevet glæver til at Titus kom. Nå hver trøstar jeg, Paulus her? God som trøstar til en nybøkter, trøstar jeg vi kom og Titus her. Titus var ikke troas, nu blir han glæver til at han kommer. Hatt er øsne et opplevelse. Og man kan øsne gledast i sin opplevelse. Jeg skal takke 2 av 3 og her er færre av gravesen til morgen, alt dette mestjer. La meg takke 2 av 3. Kolosserbrevet og 4 Petersbrev. I Kolosserbrevet nå, 8, 24. Her stender nu gledes det, sier Paulus. Nu gledes det i løyenkommunen for tikkene. Og til han som enn vantar av i Krists løyenkommunen,
som jag hållde mig att tåla uppfyllning nu för lika mansara samkomna och så vidare. Det vet jag som att vi nu glädjest är i löjengon mun. Nu har jag haft något löj. Att det också är intressant. Och liknande det här har vi Peter, 4 Petersbrev 4, här som han säger detta, vi ånder. Så 4 Petersbrev 5. Nej, skilt att det passar inte. 4 Petersbrev 4 och vers 13. Han sier, eller vers 12, stender, «Tid elskar og undrust ikkje elden i kommer i tikkon til å røyna tikkon, som det var noe underligt i hendet tikkon. Nei, tess meire lo tid heva i lojen gong Kristus er, tess meire skuld tid gleda tikkon.» Så det øysene kunne gledast og feknast i åpenbering dør der hans er. Det er altså at det heva så trångten der, da hese tingene henta for tikkon, orsaka av at tid standa fast og tykker at trygg så henta ting. Det skulle gledas ut i, og vi tykker at det skulle få gledas opp at det i åpenberingen som kommer. Så her har vi nok sånne dømer som jeg lyser om til at vi er glemmer, så vi har folk gledas om ting som henta, og det har folk som gledas om det som de suttja, Jesus gjør det, folk som gledas om det som de uppleva. Vi såg att Jesus säger vi tar tid för att sätta glädjast. Vi läser om att Paulus talar om hur han blev glädjad, hur han blev tröstad. Vi läser om att Paulus säger nu skulle tid glädjast. Alltid. Det läser det i 4 Thessalonika 5, 16. Veri alltid glädje. Men så är det. Efter året att glädjast. Hitt året er det som gjør dette sin trobult, og det er året alltid. Det hvis jeg sier vi tikkun, de må gledes ångtøy. Nå må du minnes til at ta i ditt her, da det kommer her til, så må du minnes til å gledes. Da i omstående til da gledes. Da ditt her om man og opplever gledene, minnes til at liv og gleden er løtt. Det har jeg sagt vi tikkun, det har han sagt vi okon, det har Orgos sagt vi okon, og det har kanskje vært lett sagt. Og noen sa, nei, vi har lyst til flere fer, Filippe Braun, han sier, og vi blir slik trøytere og sier vi til om at. Og vi løser det østene her i 4 Thessalonika 5:16, være alltid glede. Og det året er ikke skarpt omsett. Men året pantote kan best omsettes i første årene, alltid. Vi er alltid glede. Og så kan jeg si, ok, jeg skal ikke snakke som jeg gjør, kjør som jeg opplever mitt liv. Hva gjør jeg så vidt her? Og i 4 Thessalonika 5, 16, 17, 18, så er det 3 ting, og det henger sammen. Og jeg skal ikke fra nå at her var bibelmannen der som kom at til Rødland til Sømne 4. Men vi må ikke etter sånn at hese tro henger sammen. Vi er alltid glede og bygge utan øyhalt og tatt i øtlen føren. Så, ok, så la dere definere oss ikke. Hvordan er marskemon? Hva er glede for noe? Så glede er et opplevelse. Ikke så? Glede er en samføring. Det er noe som man opplever. Hette, ja, jeg opplever noe, jeg samfører om noe. Det er glede. Ja? Hva sa det? I hetta nu. Ja, i glad, men det er en tilstander. Det er godt år. En tilstander er være ui. Hva er det takksom for nakka? Bruk som damen i form av vakt. Bruk som hva takksom er. Takksomme er så tatt knytt til glede at de nesten ikke kunne skilja sundt. Så bruk som heter, hva er for du har skrevet? Så er så takksom. Et eller annet rundt.
Hver efter tacksammer. Bruk som hver efter tacksam. Bruk som det. Hver efter oppleve tacksamme. Så opplever du glede, ikke? Hva som moner av dem, det identisk? Nei, det er moner. Glede en tilstander, et opplevelse. Tacksamme, til ta i to venter til gleden og i møtenøkron. Som er årsøk til det, som er grunnen til denne glede. Det vil si at det ber det ikke bare på det som et øyelig gående tilstand av være i, en gående støv av være i, men det venter det fra meg selv og av akkurat annet. Det vil si at det er dette som er årsøk til det, det er to som er årsøk til det. Jeg flyter det iver og i takksam. Og så er vi standvekk og i opplevelsen og i tilstanden som er at vi er glad over årsak av det her. Og herfra så leter det ikke bare ligge her. Så tar jeg opp og praktiserer det som kommer bort urtøy, som ikke bare er at være takksom som det kunne stege, men takke i ødlom situasjonen. Og det mener ikke vi, angst bruker vi til seg orangene førskolen i ødlomføren, altså man sier, hvis jeg sier, hvordan var det på opptøyma? Ja, jeg vet ikke, men jeg var et forhold trus. Så jeg vet ikke om det akkurat, men hvordan var det, ja? Det menes ikke så løs, at det menes ikke vi er alt og gleder og bli utan og i halt, og hvis det ikke tøymer til, så takker jeg det for. Det er ikke så jeg skulle lese det. Det mest er, og jeg synes det leser ut i griska, så vi er i øren omsetningen, takker i ødlån situasjonen, i ødlån føreren. Tog at det oppleva takksamme, som man går sammen ved at oppleva glede, men han sier ikke tid oppleva glede etter tøyene. Han sier være etter glede. Det er også en giv som en ordre. Etter å være glede. Og hvis man jeg vet ikke minnes til at man tatt dit over småbøten. Og så sier mamma det ikke, så har løy som, kan du ikke bare være glede? Ja, men det er ikke glede. Det kan så skia av meg. Det er ikke glede. Det er skia være glede og ikke er glede. Man sier være i alt og glede. Så glede og takksam henger sammen. Hon går bøn sammen med sånn. At bia. Ja, det gjør. Så, hva bier du? Hva skal du bia? Matteus, Jesus sier i fjallaprætingen, Matteus 5:3, han sier at sæl er en fatak og i anta. Du rydde himmelrydde så tørre. Sæl er det, sæl til å si lukkelig, velsiktene er det som er fatak og i anta. Vi hører ikke her som inn gjør. Jeg har vi ikke at bjøve. Vi hører ikke komme nærkere ved annerledes. Og jeg vet ikke hvordan jeg skal komme til. Sæler det fatak og janta. Ja, han sier, de som sier til han, tid er velsignet, tid er lukkelig, tid har funnet veien til himmelrydde. Det skal ikke bia. Jeg skal ikke bia for å oppnå den gode dagen. Jeg skal ikke bia for å oppnå den gode livet. Men det tar jeg ikke ha den gode dagen. Det tar jeg ikke oppnå det gode livet. Ta passa det enn hvor Jesus er og at han har gjort. At ta passa det enn at han har sikret og det er fullkomlige trykker og i hans har gav til min som er firegjøving og er mitt liv sammen med hon. Så kan jeg bia til han alla tøyene. Tøy kan jeg gledast og i tøy som han har gjort. Tøy kan jeg takka for det som han har gjort. Så gledast om å bia til han tøy at han har adopteret til og gjørst det til sutt på at og han har skrevet under på pørene på det og til ivesteget. Og så kan anker sier, men så kommer anker pojkar
Jesus och till så säger man han hade det lite ordan han gör lite tingen rätt han gör det som man öjer han är släkt värd han kan släkt brukas som twin adoptera i soner och Jesus säger ja väl jag vet men jag har valt att göra det lika väl och det är inte att göra jag har bestämma mig till det du älskar han och det god syne kan jag löj i 5:e Mosebok kapitel 6 vers 6 han säger vad ska du älska det går säger han vet du så här är det ett stycke. What you gonna do about it? Ja. Så. Akkurat upplevelse som kristen är ofta så här. Att jag kan ha en gående. Och du pröv huxa man sån där. Jag vet inte om det kan ha en gående. Men pröv huxa om en gående. Du huxa jag ska manövrera sig rätta att Teen Street eller ungdomsmöte eller man är bara kommen till ett land själv huxa jag ska leva på andra maten och så har man en där som rickar det väl. Och på marknaden och för knöna har man en fredlig löt och samma med god bil han och vi har man leva för han upplever kanske i jag där i ösen där rickar det väl kommit ordentligt gott prat vi ankran det var gott för mig och hin personer blev sicknaur och det tacka ju tom och det kom långt i min liv för god och det jackar det väl och vi färg sång vi tack som glädje om sådan det är Louis vi ska leva och så det glamour och så vaknade jag och så dagen efter så försov vi mig och färg i alla irritation som jag kan drönande jag säger stå i skolan och för att få golan block eller kan man då kunna göra med det försent arbete och se också och jag släcker tog till att ta sig vid god i röver och göra också bort arbete i gläppsätter och så släcker skulle det gläppsätter och kom till hus upp där allt som gör det eller akt en säger till tjej jag tänkte och där var en gång bara very så jag bort vi till som är går vi och så tar han där lever och så är det inte glad handan där är glad handan där är inte glad vet du vad det här är för näka Halde jag att det är nog så tatt på avgod och dyrska. Jag vet inte om jag kan lära mig att säga det. Det som jag menar vi, att det som tar i hatt og hentur, så hever to knutt toina glede at tog som to klarar at gjøre. Hvis jeg hatt det til et liv, du klarar att leva så lös en dag så glömda matan för att kunna halta hatta boje. I morgon att leva på handa matan till så blir jag glad så kan jag halta hattar. Och så tar jag så läsa very allt det glädjer. Så också okej, I'll get there. Okay. Hade elmal. Hade man var elmal. Jag klarar att komma här till. Att det bara ska vara goda det är. Att det bara ska leva säkrande i atletyna. Att det omgående få en ny turarna. Och det släpper jag av i ötlet rotten och tjejlet hinsen som jag lägger. Och tar jag sloppen här av till så kommer jag här till. Och så kan jag ha bara gå det akkurat som han här dagen. Så är jag alltid glad och så kan jag säga. Han säger vi alltid klar och säger ja, är kom här till. Tar man elmal i vad just är det som kommer här till. Men tar man tar som muskel med. Så. Nej, hade skövt. Det passar inte. Allt detta är skövt. Det tar du helt en rinka dagen. Det tar öll tingene kiksa och tar du försovet det och du följer bara stress. Så vars du är öll tingene utan undantag som Jesus har sagt om det och om sig självan. Öll tingene passar 100% akkurat lika på det. Du er akkurat lika tryggur. Satan er akkurat lika rasande ytler om at han ikke får norske det. Jesus vil bestemme seg for det. Og gjøre til suttbaden. Og ta i to mektene at hilte det fra seg syndene som du har bestemt deg og lova gode. Jeg får alltid gjøre det her. Og så faller det jo.
Och Satan säger vet du, nu måste du börja något. Nu är du färdig här att ner. Lägg nu här. Och ta kanst du vara glad. Husk då. Så det kanske onkel som bench för att inte snacka på andra folk från Michel, det folk förhållta att det skulle att du säger att det skulle glädjas till sin synd. Och bara så att önska hålla att det säger det. Så är det inte det som säger. Du ska glädjas om att Gud älskar det bort. Att hatt er øyne ut av de tingene som øyne for å komme fram. Og hva er det for å føre til? Ta et øyne for å komme fram. Ikke vil du stende flere for. Og lesen på Deus, Marskos, 4 grupper, 17 grupper, at man sier, ikke for å være dult. Hva er det for å til? Det er for å føre til at vi får si, ikke Jesus, wow. Vi får gledest. Vær alltid glede. Hvis du finner dine glede og du som du klarer å gjøre, hvis du finner dine glede og hvordan du dæver hvordan ditt liv hva kommer bort ur, ikke bare karrieremessig og skolemessig og karakterer og utkjønt og det som du ikke klarer å gjøre, men også at det kommer til et antallig liv. Hvis du finner dine glede til en antallig liv ut fra hvordan lengt du har kommet og hvordan lengt du klarer å gjøre, så er det skøyvare liv. Du skal finne denne glede og jeg tar det ordentlig av sånne her klarer. Da jeg ødler seg tingene kiksa. At Jesus døg av krossen om. Og prøv å huske om hva det betyr. Hva det for noe. Han som konka, som ræver ødler, som skapte alt og skapte til sin sjølvan. Han ble til en som to. Og han fyrer her nere og døg. Det for at ødler seg tingene som to skuffar i rekka nu. Alle tingene han tidsjer på seg selv. Han sier, jeg har gjort det til mitt bad. Jeg har rivet det. Det stender i klassebrannen. Han sier at han røy vakken ut ur myskene og sett vakken inn i rydde elsker jeg sånne skjønns. Derfor har jeg det i årene. Ångte da man vil si at gjøre, så kan man reka seg, og så kan man også lokka seg ved møte, og ångte så skal man fære ned og gjerne skår, og du er her, og du først ikke gjørst, og du sender han røyvåk under myskene. Heldur du at her brøytest til twin dæver ikke går? Heldur du at her brøytest til at alt som du atler kikser? Heldur du at her brøytest til at du ikke klarer å bia? Heldur du at her brøytest til at du ikke klarer at lese Bibelen? Heldur du at nekast når brøytest? Selv om det gjør det ikke til. Han vil bestemme seg for å gjøre det. Og tog sier han, vær i alltid glede. Hugs om tøyne støv og gode. Og glede i tog. Ikke glede i 8 sekunder tusen to gjerst. Glede bære og i hvor han er. Glede bære og i hva han har gjørst. Alle tøyne og bære det. Og derfor å føre til at du vil sette fralse fra hans strøyne. Sette fralse fra skam og ringere samvisko. Han ser alt som du gjør. Han kjenner hvem den skittnaste kroget i hjärna. Og han sier, jeg har tidlig alt. Alt som det er. Og jeg elsker det akkurat som du er. Og jeg har sett det her selv om jeg vet ødlas tingene. Og det passer. Finn denne glede i tog at du myrskaste løyton. Så les kan du alltid være glad. Vend du i takksomme. Og alltid at du er fatekker i anda. Det er mitt opplevelse om meg selv. Så kan du bare ta bia til Gud og tilbya Gud, og du først oppleva at han for øyne kommer inn og brøyda ditt liv. Gled til i Herren, og han gjør der til hjertet ditt troer etter, sier Salmer 23. Det mester ikke at du venter der. Så gled til i Herren, og så gjør han til hjertet ditt troer etter. Salmer 23, da er vers 4-5, vi minnes ikke helt 4. Hva mest det? Så gjør det som at hvis jeg sier, ok, jeg tror jeg etter sånn her, så får jeg her at glede meg gode, for glem gode, men vil ha det her. Glemmer det gode, så får han gjøre meg det her. Nei. Gled i Herren, han gjør ut her til hjertet til troer etter. Jeg gleder meg i Herren, og han gjør ut der til det. Som hjertet til troer etter. Han gjør ut der nødt til troer. Han brøyter hvordan du hukser. Han brøyter hvordan du opplever verden. Han brøyter hva du gledest i. Han brøyter
hva du ønsker. Og tannveien kan du komme og leve sikrande liv. Og ut hvor han og hva han har gjort. Og ikke ut hvor du og hva du har gjort. Eller først å gjøre. Eller mekner å gjøre. Vær i alt og gleder. Vi utan og i halt. Og takk i alle for. Det vilje Guds. Vi tykker Kristi Jesus. Amen. Ja, bra. Det glemte jeg. Ja, nu var det ordentlig at klokkan akkurat, men færre tomt inn å ligge. Alt glemte jeg. Til ut fra hæsen av Paulus sier, i 17. Korint 6:20 om seg selv, vi til å sørgarbundner, men alltid glede. Og en for så kommer lærer så henne til Jesus. Det kan lese om det Lukas 20. Og tar sier at det er så supersprettet. Det sier at hun er ytterlig antar i okkulitten. Tar og tar hjemme det gode dagen. Tar ytterlig antar lust etter okken. Tar high five og alt mulig. Og det har også sett her andalige løyve. Vi er glede. Og hva sier Jesus Victor? Han sier ja. Jeg har just så, sier han. Han sier to, Lukas 20, to. Gledest ikke iver til at andan tykker lyttner, men gledest iver at nøvntykkere oppskrivet i himmelen. Øysten han gav av deg, så det stand vekk, bare hver han og hva han har gjort. Og såleis kan man si, vær i alt det glede. Nå kan du si, takk for det. Tack för att nu får vi att ha check om och ja. Jag också kan säga jag har så gott vid att alltså i science har vi upplevt att jag har den kritik on right. I think a lot of you maybe know my testimony about how like I've struggled a lot with depression, and although I haven't really struggled with it so much lately, I've been having a period where I wake up and I feel really like, oh my day. And like, when it like started happening, I was like, God, why? Like, I can't deal with this. But I realized that because of the feeling when I woke up of like, oh my day, I was forced to throw myself on God. I've been forced to every morning be like, God, I need you. I can't. And then because I have that immediate need to throw myself on him, I live the day through his strength. You know, if I hadn't woken up like that, I would have just gone, yes, I got this. But I was forced to throw myself on God. I have been. And because of that, I'm forced to realize that like true joy is found in him. And living in that daily is where we get our strength. Yeah. Du kan se at vi ser spytta tikkon. Ja. Og Jackmon i stovene her som bønerommet ja. Og ja, jeg vil bare ikke tikkon at tåse om det som vi har lagt sammen. Det var lagt det for å gjøre, og så bare prate om også alt annet. Så det var godt å prate sammen med folk om det som vi da gjør nå. Ja, jeg vil lykke å be, og så vil vi for å bli. Skal gå takk for løtene som vi har sammen, og jeg ber at du skal hjelpe dere. Tjøk noen bibeltøymer, at lære meg om det, og at søtte meg om hva du og hva vi er ute her. Ja, takk for alt som du vil give dere, og takk for møtet som vi vil få dere. Yes, jeg ber at du gjør nå. Amen. Yes. Møtes etter om 15 minutter.
Ja, med det. Nu får vi det börja åter. Roland för att tala om, eller ha en budtrum om bön. Så is just så Roland. Och ja, vi äter därför ta han liv. Så, Ivor. God dag. Det er gledeligt at sitte så mange her. Og det er gledeligt at vi kunne savnast om et evne som heter bøn og be utan uihalt. Og det har akkurat mynt og nå at vi alltid er gledest. Jeg minnes det da jeg underviste i Høydelen av studentaskolen, så var det nemlig en morgen så ekstremt gleder til eldre var i skolen. Og en ærefer minnes det at lærerne får streika, og vi streika i 5 viker. Og nemlig var himmelsk gleder til vikene vi får i streike. Men vet du hva det enda er vi? Det enda er vi at nemlig får i krevgånge ut i landstyret om at vi vilja atter og i skola. Så at det ganger synder opp og nyer, men jeg var utrolig glad for det som Otto sier om at vi kunne alltid gledast, så vi har alltid nækket at gledast om, som Herren har gjort for oss, og i Herren og gode sjølven, hovast til samståndes ting som vi kunne være kjedd av. Be åttan uihalt. Til det har finnet fra noen hjelper hun her, og til eiter ei og Asa, et lite hefte, og jeg får at be dere lukke hitje ut det. Jeg vil til feien at ta i vidt nå tåsa om bøn, at vi verulige finke nækka at praktisera. Til vita at en hus skulle byggjast, så må man ha noen ambo. Det blir ikke til at byggja hus utan hemmara og sæ og seim, og kan mangla så timper. Det må man hava. Og bøn krever noen ambo, så at hatt det litt heftig til det har finnet, nå er meint som et ambo. Og vi kommer av og av, jeg kan man har sipa til hatt det amboet. Her er det jo i heftet noen, sånn det er heftig at skriva ui, velkomna skriva ui det, skriva navn av det på en av veien, og til det var suttje blodjan som går lærersvenner, og det hadde lærersvenner Jesus her, annars hadde vi ikke finnet noe skriva nyer, og Jesus lærte lærersvennerne flere ting åttan et, som de skriva nyer flere år settene, og så nå har jeg et anbøye, og så er selv bønarløten, her til fylgja vi okkar øtlån troboar omkring heimen, og så er det en andaktsveleging, sti for sti, om hvordan jeg i munneløyve har rønt at hilde meg til bønene på ymsa matar, og så er en bøn viløgt, og til bønnen til William Gibson Sloan, som var han troboaren som kom til Førja, og begynte på evangeliet i Førja. Så det er så anbøy. Jesus selv, han var ærlig til han be. Og han tog Peter, Jakob og Johannes visser, og så stendte rassla, og svar endjes kom å han. Og gamte han seg så inn i en kammare, og sier omkom fra tog, hva gjør vi, tar vi blå bensjen, og rassla feller åkon, eller tar vi dryggle. Han sier vi der salmoiner ekle sorgarbonden helt til deg, jeg er her og vet. Her var det onkran at bia saman vi, her var det onkran som byr saman vittikon, her var det onkran affæra til, her til virkelig fortelja, er det så sorgarbonden? Ekle sorgarbonden, kanskje du hjelper meg? Det er utrolig nøyot at hver enstakker tryggvande hever en slukan forbyara og en slukan hira at hava omsorgan fyrir seg. Og vi så ikke Jesus praktisera det. Han er ikke bensjen fyrir å være helt ærlig. Og så er det Jesus fer i bøn, kastet i sin ira hjørn og be, at hans tøyme skulle færa fra noen. Om det var møveligt
Han setter hesten årene, om det var møveligt. Var det møveligt? Det alle okkara bøner møvelige? Han sier, Abba, feir, alt det møveligt. Til han sier trygg. Vi trygg var god, hin allvaldant. Alt møveligt. Takk han da kærlig fra meg, var det møveligt. Selv om det var møveligt. Det var omøveligt. Og tog leien at ta ikke som jeg vil, men som to vilt. Og jeg ber en for hese bønene med en ånder hørte, ta jeg var yngre. Og en kom til min 18 år, du skal ikke alltid si ikke som jeg vil, men som to vilt. Jeg har be, være viljetøyen. Du skal ikke be, si at han har vært viljetøyen. Så jeg kvøy. Så viser du at du har vantrygg. Du tror ikke på dine egne bøn. Jeg var unger, og folk sa, har vi blitt skarft? Var det ikke det som Jesus sier? Være viljetøyen. Ikke som jeg vil, men som du vil. Og jeg fikk trobeleggere. Men så oppdager jeg det, at om jeg ikke sier det, være viljetøyen, hvem vilja tror jeg så på? Min vilja. Og det vant han ikke. Og de kjenner bønene som Jesus lærte lærersvennerne, feir var, til som himmelig, har lagt være navn til kommer rydget ut. Være vilje tøyn. Og en sier vi med, ja, men altså, hadde ikke for unga mening, til alt det som God vil henter. God allmåtte, og alt det som han vil henter. Så sier nei, det slett ikke alt som God vil som henter. Så må det hente det som to vilt. Og en bortevist soneren som får bort fra ferien, var det ferien som ville det? Nei. Tid kunne velge til egna vilja. Og tog det så nøyot at be være vilje til en god og feir, til jeg vil mengt og kvært, ikke helt visser ui, men jeg ber om at jeg skal være lojen til at genge etter tøyne vilja. Så det gjør mening, og ta trykk av det ikke på min vilja, men på Guds vilja, og det en større ivergiven trykk i okkara antallige liv. Og i salmen her har vi et åtallige dømer om bøn. Og salmer 106, til det som sa det i myskri og deia skugga, bonden i arma og i jadne, og det høyde steg, hvor var det til? Det høyde steg året gods og imot, og vannverst rahens haksta. Det blir til tjokken av fettla og komme av lei, men hva sier Herren som åtter tog seg om? Tog bøgde hjertet tarra, tog bøgde han hjertet tarra til vannlukk. Vi kom ut i vannlukket, til fotle og ånden vær som hjelte, men hva sier bønnen? Mitt i myskren og mitt i traldommen, de røpte til Herren og i neiene, og han frelste til ur trangdom tarra. Frelster og kvett så, til tikkere evne. Han frelste til ur trangdom tarra, leide til ut ur myskre og deia skukka, og sleit sånt ur bond tarra. Det fantastiska bøner vi har i salmen, så det kunne tid også om. Her så jeg tid William Gibson Sloan, og on Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. Til kjenner han enskån, han enda omsetter til først, og her vil ha han i sangbøyden i tjåkon. Det var hans her motto, og det levde han på. Han ber eisene, da han kom til førjar, og Arne kom til førjar. Evne tjåkon ur 4 Thessalonikerbrev kapittel 5, bie 8 uihald, og 8 tog seg om glest alt og det møvelet. Om jeg sier vi tykker tid, altså nå etter, glem ikke anta. Ante kunne ikke gjøre meg til henne, dit anta alle tøyene, men det gjør. Har du troblager? Det gjør det bare. Sitter det også om, nå må jeg anta, og nå må jeg anta? Nei. Det gjør det. Hva sier til åkken? Bønnen, utan uihalt, hon en andadrotter. Og andadrotteren heldte det kunne løyve. Og så kjøsten hadde pæt andas, så smettet det om. Så at, og hvis jeg sier vi til
nu måtte minst la blunka av at en har tatt med egen opp. Og til det har blunket, jeg vet ikke hvor ofte siden vi kom inn her. Og tar vi blunka, så synes vi klarer og klarer alle denne lykka klart. Bønnen akkurat sjån. Det som hender tar vi bia, til vi knapt sutja tilværende og virskiftene og troblekene ørvise. Det hender noe aktivt i bønnene. Akkurat som visjonene tar vi blunka. Og det gjør vi utan uihalt. Og så husker jeg et utan uihalt. Det tar jeg var svimmelærere og skulle lære nærmengene at flåta og så at taka tøk. Og ta ræver til man svimmer. Ikke stekka for nek opp. Vi ble vi at taka noen tøk. Utan uihalt for å komme fram. Bøn, det akkurat som å svimja. Og vi halte oss oppe. Høtte om av vannskorpene. Det bøn. Vi iverliva og komme fram. Bøn som å svimja. Så at vi til utrolig negv som ligger i bønene til menning og vøkster. Og ta han var 25 år, William Gibson Sloan. Ta skriva i han en bøn. Og han sier i innleggingene, og i det avgjerige vi nøye Guds, at liva vi atler munner i orske til Guds dård. Ja, det avgjer han. Men hjelp den ikke. Og be god gjøre med føran til det, om vi skal liva stort, eller langt. Jeg ber en bøn da jeg var 8 år. Og det var til at mamma min skulle bli frisk. Men Herren sværer ikke henne bøn som jeg ber for henne. Men han sværer henne bøn for meg. Og hun får han klare. Da hun var 32 år, og vi var 2 brøver. Hun 8 en luttland som døde da hun var 4 timer gammel. Bøn Guds svær og samfella vi okkom. Og Herren veit hva han gjør, men vi kunne ha anlitt av at om vi ikke får svær og på okkara måte, så får vi alltid svær og på Guds måte. Og tar vi trykva meire opp på Guds vilja enn på okkara vilja, så kvilar vi og i bøn. Så det han skriver, om vi skal leva stort eller lenge, vet vi hvordan lenge vi skulle leva? Nei. Og til det var løyve frammanfyr dykon. Ja. Og tog kunne de teka en av slukke avkjør at leva vi atler i orske til Guds dård, men bie at det skal etnast. Og det kan være stort, det kan være lengt. Jeg har haft nærmengar som fåre med han i heidar. Og så gjør han hessa bønene, 25 år gammel, og kunne til hitja ui bønene tjonen, og om jeg fikk et eintag her av bønene, så kunne vi helt stått lisjan i jøkkenen. Jeg har synder av 8, tog at henda bønnen, hon krevjant. Bøn krevjant. Hon krever noe av oss. Og jeg har omsett henne flere ferier, og tid har vært han nødjast i omsettingene og tykkere hefte. Så hvis tid tar henne fram, og som vi taler om bøn, har vi ikke, skal vi ikke be sammen? Tid be innan tanna, og jeg leser opp. Og så ber vi sammen innan tanna. Skal vi ikke be seg bønene som okkara slåbråtare ber? Og i jøkkenen, jeg leser henne spekler i jøkkenen, men jeg synes benjen.
Hon så krevjant at I reier det kom til ikke at konsentrere det om alle tølbønner for tykkere vi kommer til å sende. Vi skal si at det kom kvui at han var. Men tid I vei tid, det kom damer avbjørnger som onker sier, jo, jeg vil hege alt vi send. Så det alltid leie. Bøn, Herre, hjelp meg at gjøre til samvitskefullt hokse I ratt, og som møte, jeg har mynd å legge til sambar Guds åre, og jeg lette fylgjene opp I Guds hender. Herre, hjelp meg at lære alt jeg kan, for jeg vil ha til nytte og ære god, så lenge livet. Herre, hjelp meg å være skipa av romiviser I ødlom virksomhet kvende. Herre, hjelp meg å være arbeidsamer, at for å tulle opp, ikke det kom til lukke til som I her. Herren vil vi ødlom hinnom. Hver det så det. Tid videre til det første åretek som sier, til jenter, godt jeg tykker noe doa. Til jeg også snart. Ilt å skilja lætan drong fra heitare sång. Man har til dransjen. Herre hjelp meg å være nærlagter, at det halde av utrobeleggen og mistøkken. Ja. Herre hjelp meg å føle, hoksa, tåse og virka vi velvild og nastakærlega. At råse øron og minne meg sjálvun. At djeva rykliga som Herren djevor og rykar med. At røyna alltid at fylgja Jesu fyrdøme. Og så at hoksa om liv, deia, dom og ævnlega kvann det. Amen. Så har vi be oss bønn. Gå bønn til åkken hava. Og nå kunne det hava noe tjatikon og hokse om hva trådje mest til av hæsson. Byrjer vi tusen til trådje mest til. Kanskje ikke ødelen sen, en tveimån. Og tida var ikke sånn jeg bruk for at be om for å tulle opp til det litt færre, men tida var ganske mer bruk for at halte av I trobelagen og mistøkken til å finne det til det. Hva tida var bruk for. Men, så det til. Han ber seg bønn, 25 år gammel. Og sammen med ferdig til førre. Og så skriver han. Jeg har brått nesten allar hesar avgjør. Men jeg begynner atter og ønsker å lese hesar avgjør hvem det er for å få hjelp at halda det. Mister jeg måte? Han begynner atter. Om atter. Kære tid, mister ikke måte. Og om det skulle fatle, reisest atter, vi bøn, og hjelpe hver en øron om onker skulle være fatlen. Det hadde vært her som helt under løyve. Han var ærlig, og han visste at han fikk trobleikar, og I en av bønnen, da skriver han eisene at han gjør mistøk, og det eisene ærlig og godt å vite. Så hokser jeg å teka et annet praktisk døme til Hanna og bøn. Til det første Samuelsbok, kapittel 1 og 2. Og her sørger vi at her en kvinne som ordentlig kjent. Og det kapittelet, Hesebøy, har lært meg en av mest om hva det I grunden at bia. Og hun ur Efraims fjøtlun, og hun fer nian I fjøtlene til et sted som heter Silo, her som jeg har vært, og hugt etter hvordan det ser ut. Der har bygd halvdjeplås I oppatter I Silo. Og her Hanna. Jeg bare tidser mynden her vi, for jeg gjør kjenslig av hvordan lister men røyner at mynda en person som lønges etter gode. Så gjør de da. Hun lønges rattes ut etter gode og hjelp fra gode. Fær hun hjelp. Så gjør de hun teger seg for barmen og blundar og lønges etter gode. Og så lytter hun høyde opp til gods. Til en ekve mater å bygge på. Av knøven hun. Standande, rennande og rennebrøyden eller hver det Og hon heier I som kapitlen for vana. Ser man vi mannen og tjasser at færa og I bøen. Og vi leser at hesen mævor
Elkana, og som hei tver koner. Han får av kvarjon åre ur bojesøynen at tilbya Herran, god, herskærarna og offra til hans herra, og i Silo. Her var det bare skiner hans herre Eli, Hofni og Pinias prestar fyri Herranon. Og fyri vana. For her. Det godt å ha venner? Kristendommer er ikke en vana kristendommer. Jo, ta i vanen giver lov og glede. Til måneder av gåen vanen og ringen vanen. Trene til kunne vennje til kunne til gåa vaner som ungen kan brøyta, men som til gjøre for i Herren. Og en vane bøn når det så skal være. Jesus får, hva stender? Som han var vaner inne i synagogene. Og Jesus får som han var vaner til oljefjallet. Og Paulus får som han var vaner i synagogene. Det er utrolig at tøyande. Det har vi noen venner som flåda vid, og hver gjør så okkara venner er alle hine, som vi kan komme og gjøre imest. Og her kommer de til helgedommen i Silo, og han kommer her, og vi tror at bønnen til Hanne et livande samskifte vi god. Hon er ikke bensjen for å kære seg. Og hon røyner god for å vite hva god kan gjøre. Og det har vi ofta gjort. At røyna god. Og det utroligt å kunne røyna god. Det har vi ikke vite ordentlig. Og jeg kan nevne 2 tøyer her jeg har røynt god. Jeg visste ikke hva det skulle være lære til. Hva det skulle gjøre. Om det skulle være Danmarskar, Frankrike, England eller hva. Annars hva skulle det være. Så bæ jeg. Så hei en vinnmann som heter Justnes Eliasen, Pabe Clement i Larvik, som leste tannlakna i Aarhus. Og jeg skriver til han. Han sier kom. Og jeg kom. Jeg får. Det var mitt bønnarsfær fra god at Justnes var her, og vi stod og så en bibelbølk og fikk flere oppi. Så det var et bønnarsfær. Be Herren om å vise til hva de skulle gjøre og lære. Og så var et min største trobladje til at jeg vet ikke om de forstod meg eller ikke, om jeg skulle ha en kone eller ikke. Skal jeg giftes? Skal jeg ikke giftes? Det givet? Jeg visste hva jeg skulle gjøre. Og en av mine velere sier bi, og jeg får å bia. Og til jeg får å bia, for min kone, Arne aner hvor hun var. Vet du hva det ber? Herre, jeg beder for einare at to varveider henne og lyttene for det her i året tøynen. Varveider henne, jeg aner ikke hvor det er, varveider henne. Og Herren sverre min bø. Så sitter settene, så var en som jeg husker nok sånn om, ferdig til London. Og jeg var ferdig til Aarhus. Jeg sier, det blir slett ikke, så det ikke hun. Hvis hun var ferdig til London, så får jeg aldri en kontakt med henne. Jeg har aldri vært i London. Jeg var ferdig til Paris i Frankrike. Og så får jeg be, herre, det hun? Så sendte hun til Aarhus. Og det var en ordentlig rønt. Jeg var nesten sikker at hun var ikke kom. Og det var den. Så fortalte jeg en av henne vinkene og firmaer. Hun fortalte i sin show at hun hadde søkt om å slippe inn av lærerskole i Aarhus. Godt. Så var Herren svære med nærmere. Og så tar de slett ikke at hitje på henne i noen år. Og hun helt at det flyttet undan henne. Men til videre hvordan det til man forelsker henne, så røyner man flyttet undan. Men det bare til man mer forelsker. Jeg skal ikke forneke meg til her, men altså... Og så visste jeg slett ikke. Så får jeg atter i bøen, og Herren sier vi meg, du skal ikke være verant i Aarhus, du skal fære vi OM. Og jeg får vi OM, og i den arabiske bøylingen i Paris, og vi var her, og jeg får, Herren kallet atter og etter, jeg har ikke penger eller noe som helst. Jeg droppet jeg for hjem til førjer, for å arbeide i havnen i Aarhus, for å tjene i Trudjaviker, for å få penger til affære til Frankrike,
Og jeg ber Herren gav meg et arbeid, selv om nesten andre fikk arbeid. Og så får jeg, og så har jeg vært her 2 år, og ta for vi til Normandie, vi vidtjave 300 bøyer, og alle husene i 300 bøyer finke evangeliet og bøker som vi selv. Og så kom jeg alltid til Aarhus, og så sier jeg, det er veldig, jeg elsker etter her arbeid. Men hva vi henne, som jeg har bygget for, hvis nå henne slett ikke damer er det færre, og hun slett ikke tøymer å komme ved meg. Hun må velge sjål. Så jeg får bygge, Herre, er det hun, så sender han vi OM. Og jeg tar det ikke ut, at sier sånn jeg. Men det var den, en dag, så fortalte Justnes Eliasen, og hun, at hei beg, at la seg vi OM. Og jeg ble sinne klokker, men det er bedre hver Justnes får lov enn jeg er her ta. Så de får til samventet med Belgien, en av Vigge, og så til Lyon, og i Frankrike, og så kom det atter. Og da sier jeg, altså, nå er det blevet vi svære. Kanskje at det er hun. Og ja, hun sitter her, så det kunne gitt resten. Jeg skal ikke fære inn alle detaljene, hvordan det hele enda er, men det enda er vel. Så ja, nei, lät hatt det litt, ja. Hun var positiv og sverre, ja. Og jeg var så bensje for han for å si nei. Men Herren, Herren leier dekken. Vær ikke bensje. Herren åpner, og så sudger de det. Det fettler opp av plås. Men ikke kopiere. Nu må du ikke fære hjem og tidmenn. Du må ikke fære hjem og be god senda alle gentene vi OM. Eller lät Herren leie til kun personlige sånne som han leier. Ikke kopiere han ikke. Men ja, at det være røyna god, og bønnen er kærleik til Guds, og bønnen er alit av god. Men i hesson kapitlen er det noe som hindrar bøn, og til klanter. Du, han er i 2 koner, og der boar for jeg klantrast, og Peninna og Hanna klanter dit. Det er rævligt. Men Elkana, hva gjør det han? Det er klantrast. Så kunne jeg godt sagt, så halde jeg meg hjemme, stod ikke meg inne til skam og alt det. Kjølt om det er klantrast. Så får han i Guds hus, det betyr i samkomna, og så herren av nødjon, og han ble vi, kjølt om det er klantrast. Hver kunne vi få hjelp? Og så hver kunne vi få hjelp? Ta i vid, bare stånd okken inne og les okken inne. Vi kunne få hjelp. Her, vi har lyst til Bibeltumen og 28, vi får ikke hjelp. Så tar jeg trobeleggere, ikke halte at jeg går borster. Kom til det her i samkomne at de får hjelp fra Gud og Herren. Så det er øyelig tøyende at her var det i hoa. Men trobeleggere tid, der kunne leie til meire bøn. Og hon be, og hon kom inn at du jobba depresjon, som de sier i kapitlen, om du leser kapitlen nære. Men tar lærte til hon for å be meir. Så trobeleggerne her var 2 skyer. Der kunne slå nyer, men der kunne få å lære å be meir, og være meir avbjørende. Og til sier hon græter. Jobba depresjon, og Mauren, av det han får til hus herrens, så lærte han noen setninger som alle menn til dranger skulle lære. Hanna, hvor græter du? Græt ikke, tino. Nei, hvor? Atrom? Hvor er det du ikke? Hun fikk matstikkene, anoreksi. Hvor er det du ikke? Hvor er du så sorgarbonden? Han spurte hvor for å forstande henne. Lære at det er grunnleggende setninger på og jenten og drangen. Lære å spyrre hvor og elske og forstande. Og så sier han, er det her ikke bedre enn tødje sine? Det er kanskje, jeg skulle være hjulpet henne meira og vist henne kærleika. Og så stender at hun reistest. Og i hjertet sorgsyne ber hun til Herren.
Og medan hon ber så græter hon sorgliga og så gjør hon et lift. Så måtte vi ta og be, så kan vi gjøre et lift. Herre, jeg lov der. Og ber herren om akkurat som gamle slån gjør det. Og så leis ber hon lenge, og så sier Samuel vi henne, ja, men altså, du stender her og ber, du er full. Full. Og da sier hun, nei, herre, jeg er kvinna, og ber tunga sorg og hjertan hon. Han har sagt vi henne, hvordan lenge først av gang over drutjen? Så kunne folk, enda prester, høvesprester, presten totalt miskilt henne. Og hun sverer, halt ikke tjenest og kvinnetøyna være vana konefolk. Jeg er ikke noe vana konefolk. Jeg uthelte best hjertet mot for Asjon Herrans. Nei, alle tøyene har vi tala ut av store sorg og gremje møyne. Og så sier han, fær og frie, god Israel skal gjøre til til ut til hur be han om. Så forstår han. Så vi kunne være øyelig personlig i akkurat bøn. Og her så jeg til høvespresten, han hever av brinkene, en brinkeduk, vi 12 gymsteinen, og det er her 12 atter Israels. Han ber alt følge og i bøn til Herren. Og til det som hyrer og lærere og eldster i samkommet, tar ei at heva alla samkommet, alt Guds folk og tid av brinkene, og ber det framfor Herren, og være vidla hjelpa. Og hon fikk glede og nødja styrke, og hon fikk styrke halda lyfte, og hon får til å djeva. Hetta, hallo, hører du meg? Rikard? Fint, deilig. Jeg finner et bunt i evne her i det, å ta oss om. Det er å ta oss om takksemme. Og jeg har tidlig meg til fralse at jeg knyter 2 andre navner på at her i takksemme er kallet som er kallet frier og glede. Jeg tror vi at jeg var takksemme, det henger nok sammen vi til at jeg var fri og at jeg kunne øye en glede. Ofte minnes jeg at jeg kunne sitte og lese i Bibelen og jeg klarer ikke ordentlig å takklese skriftstøyene som for eksempel Filippe Brau 4:4. Her stender gledest i Herren og alltid at det sier gledest. Og det skriver ikke bare som en innkjøtt, men det skriver som en båshatter til kommando. Altså gledest i Herren og alltid at det sier gledest. Milda sinne tikkar over alle mennesker kom mot Herren i det her. Og så setter jeg meg med den rettelig anfallte spørningen. Blir det til å være glæver på ordre? Kan jeg si av en person, du skal til å være glæver? Eller, nå skal til å være takksam. Du er glede og takksam og frier. Det er noe vi akkurat kjensleløy å gjøre. Det er noe vi det innere mennesker gjør. Og det er noe som kommer innan og fra og ut. Og det er ikke noe som noen kan nesten komme vi revolverer med tåten og sier vi med nå skal du være glad. Det virker kanskje akkurat øvet. Og så, hvis jeg sier, jeg vil lete dere se dere 4 være glad. Men hvor skriver apostelen Paulus hetta i Filippebrevet? Hvor skriver han gledest i Herren og alltid at du sier gledest? Hvor skriver han det som en bå og en kommando? Det tror jeg at han appellerer til at det finnes forutsetninger og løyvene som du selv er herre iver, som hvis du gjør det inn under til forstreitene, så vil du oppleve fri, og du vil oppleve glede, og du vil oppleve takksam. Det er det som han er undervist her. Og han kan si at han sier selv at jeg er fotler av glede. Han kleddes i Herren på en ene seg der. Og hekk du etter omstøden som han skriver Filippe Brau, så sier han ber om forbønn. Tøy av Filippe Brau er et av fangselsbrøden Paul. Han skriver om glede samtidig som han satt i lunsjen. Det vil si at der idre omstødene var alt annet enn jeg som kunne være årsøk til glede. Jeg har ofte også om
Det er 36 bøker i disse bøker. Nei, vi er her bøker. 36 bøker. Han som skriver mest om glede, han sitter i fangslen. Filippe Braun. Man sier at han er i beskriften i glede. Og han som skriver mest om tomleika og fafangt, og hvordan tømt og løyvi er, prædikaren, det er han mauren som har konkur i Jerusalem, og som er alt det som eier kunde hugsa seg, alt det som ett kvar menneske kunne drømme om, det er han. Han sier altså, jeg nokta i onka glede med ekne løyv, men jeg oppdeger jeg til at jeg hei finner ikke alt, og nå til alt, og drøtter inn av øtlån. Kunne njøta alt som njøtas kan, så opplevde jeg til at det var tømt, sier Salomon. Så jeg tok som at disse bøkene standa som under store kontraster til. Det er ikke tog at Salomon skriver om tomleikan som om at det er endelig av malet. Han sier også at det er hoksa om skapere tøyen av ungdomsdøven, sier han. Arnen er endelig det jeg kom. Og Arnen narskast det for å si om. Det lukker meg ikke. Ta i ljøse minkar, ta i man store for hver brekke, ta i myrste vår tøymen som hittir utjøkne vindegene, og rastler ur av en. Egentlig skriver han om at det bøyer en alderdommer tjokken etlom, tar endelig det som man ikke damer så øyla vel. Det løyve er stokkot, og så sier han, hoksa om skaparatøyen, altså legger han noen prinsipper og til løyve, hoksa om skaparatøyen av ungdomsdøven, og er noe endelig det for. Ikke tog at det nødvendigvis er for sånt, men først og fremst tog til ångkant tog fortulja å byrja at hoksa om seg skapar. Det er det som han egentlig sier. Jesus tar seg en lukknelser om Guds rydg. Og jeg får takke ett fram her. Han sier at Guds rydg er lukt skatte som la fjalter og gjøren. Og så er han som det er enda skatt. Og så stender det, og av glede om hentan skatt, får han ut. Og selte alt som åt. Gjøren er her, og han skatter ligger gjøren, og han vet det. Han vil gjerne ha fædre å gjøre det, men han øyrer han ikke igjen. For jeg får fædre igjen om han kjøper gjøren. Men han er ikke penger nok til å kjøpe. Han øyrer ikke penger til. Hva gjør han så, hvis han er personer? De kunne kalla han en iverksetter, eller en utledger, eller hva, hvis vi skulle bruke moderne, Jesus brukte ofte en almindelig uttrykk, dagligdags uttrykk, for å beskrive og løse antallige samløyker. Det gjør han egentlig. Så hva gjør sånn her utledgeren her? Han selte alt som han åtte, da han har selt alt, og finner penger for det, så har han noe mye, og så fører han ut, og nå bær til å kjøpe hjørn. Og han kjøpte han. Var det hjørn og i seg selv som var så rævende verdt, men hjørn, hun sa ikke ærvis ut enn at andre gjøres ikke som lever undan om. Men grunnen til at han kjøpte til hjørnet var at i hjørnet la en skatter i fjalter, som det er så verdt. Ja. Og så sier han, så ser man lukter han hatta vi Guds rydg. Skatter som la fjalter og hjørn. Og hette er landam, og hette er et mysterium. Og så kan jeg også bare at spørst, har du funnet skatten? Og hvis du sier ja, ok, jeg vet, skatten er Jesus selv. Det neste er, har du sett her videre av skatten som skatten i verleggen hever oppbord? Det er at du kan si, ja, jeg har funnet frelseren, og jeg har funnet fri ved god til trunnet av Jesus Kristus. Og så kommer neste spør, men hva virre hever skatteren for te, og hva virre hever skatteren for meg? Hvis du hykker at heimen om i det, og hykker etter hva virre, hvordan folk prioriterer det, så har jeg skrivet noen ting nye som anløste. Det er som mennesker strømper etter det. Han nevner pleasure, money, success, power, comfort, entertainment. Han tenker standa øyelig høyt av innkjølisten han til folken, og hans tenker ofte han er øymynden av en de kallar for et veledna eller et lukkelig liv som man kan strempe etter.
Och högst särskilt om det kan säga sist här, comfort, alltså kunna ha det behagligt, kunna ha det gott. Och så sist entertainment, alltså underhåll. Jag kunde vara underhållt. Och man ser alltid det att nutida människa det underhåller sig själva nästan till det tjejliga. Hvis man ska se det inte provokerande. Men hur blir det till att på trots av ödlenheten här konstaterar att människan ganska salaliga omgående alltså hon är slett inte bättre fyr i det än hon har varit förr. Det är nekva vissa ting hon inte existerar i. Jag vet inte om hva folk har det, men jeg har hørt nekva sørsten i utdarpet, man har snakket om det, at den salalige halsen til unge folk kunne følge i det er ikke god, og ganske verre enn hun hever vært. Vi ætlun taimon underhalshendlagen som iPads, internet og iPhone og sånne her. Så er det ting som ønsken drømte om da jeg var teenager, at det kunne eksistere. Det har vært tidlig fra ungdom før det, så det finnes abstinenser, som man sier. Det er nesten som man har hatt en flaske fra alkoholikerne, og sier, hvordan kan man leve uten hans ringen her? Så er som verden er skruva sammen i det. Og allikevel, og i ætlendes det her, så er sjalen ikke metta allikevel. Hvor er det? Han kjente kyrkjefæren Augustin, han levde jo et egentlig boldrande liv som unger, og mamma hans her, hon bär för om det säger man någon något det hon sa att det skulle ursligt att vi men knappligt blev Augustin ombrötter då i att han mötte frälsaren och han sa skatten som la fjälter och jörn. Han kände för rätt nästa citat och ett av de kände citaten av Augustin är detta. Han säger människan är skapt till samfälla vid god. Akkurat som en fisker skapter til å leve i sjøen og bevege seg i sjøen. Til kjekkeren er det som det elementet som han kan flyta seg i. Således er menneska skapt til samfunnet ved god. Og så legger Augustin til at, og han sier, og salen finner ångantøy, hon finner ångantøy kvult, utan hon finner henne og i fellesskap og i samfunnet ved god. Og jeg minnes at man har smadrang om at man fiskar søyer og tettnemorst og alt, at tar man så hej finns ju en fisk upp och han bläcker en av kajerna så säger man ja men han spräklar han la och spräklar i man men vad är det egentligen fisken gör vad är det han rör gör att han ligger av kajen han spräklar han rör svimma han gör det som han per instinkt alltid har gjort problemet är bara att han är flotter ur till omkvarnen som han kan leva ur sjön och komma på torst och tog gör att det är ånga mening det som han gör det är ånga framdrift. Og til akkurat det samme vi människan i det. Nekva tog som de egentlig gjør er et produkt av tog at de skapt ved en andaligere dimensjon og har en innbygd av trang til at tilby han ikke. Men tilby han blir til sprekland, eller hva jeg skal si. Hon hever ikke, hon er flott urtøy, hon er ikke urtøy elementene som hon egentlig er skapt til å leve i, som Augustin sier. Vi er skapt til samfunnet ved god, og her finner du det elementet her du kan finne fotland fri, fotland glede og fotland nøgt. Så vil jeg si at på den måten at omskriver årene til Paulus i Filipperbrevet 4:4 gledes til Herren og alltid at det sier gledes. Forutsetningen for det er det at to og jeg flyter dere inn i det elementet som Gud har skapt dere til å leve i og til å leve i samfunnet ved han og ha samband med Guds anda som er sendt her vi har taket av Jesus og gjør dere og til det som gjør dere til høyl mennesker. Okkara troarløy og okkara bønarløy det er så rævlig ofte en utgangspunkt i meg selv og min tørve at jeg har bruk for og så er så er. Og jeg har fengt meg selv ut at jeg kan falle hendene og begynne å be og så begynner jeg bønnen, og hon ender av den just her, at det blir for øtlen tøy som ligger mer av hjertet,
som vi vil gjøre mer, og mun tørve, og trobelegar, og avbjørninger, imsoslæ, og sånn ekka. Så spørs du, ja, men det skøyft? Slett ikke. Det er ikke nekka skøyft i seg selv. Det som er skøyft, hva skal det det er prioriteringen. Det er rævfeltjan. Og jeg har ofte hokst om det jeg sitter og leser fjallatalene, og lærersvennerne, jeg tar det jo, så spørste Jesus for om han skulle lære dere å bia. Og han sier, ta i det bia, så skulle det sia. Og så kommer han den her, det er absolutt kjentaste versen i alle bøyblene. Det er kjentere enn Johannes 3:16. Det stand i Matteus 6. Det er det mest sitera i årene og i bøyblene, nærmere til bønnen feir var. Og som er bian nek, som er bian omgant, og det er ikke det at jeg må gå inn på, men uansett hva meninger du har om det, så vil jeg si at han bønnen som Jesus lærte lærersvennen, han inneholder en disposisjon, hvis jeg kan si det så, en rævfylkjen, som jeg alltid er helt utrolig med, så lærerik som det kan være. Bønnen byrjar, vil jeg si, ta i det bia skulle si, feir var tu som ersta himmel, høylagt være navntøyt. Så kan jeg si, at det byrjar den. Hva er fokus i disse bønnene så far, altså her til? Fokus i bønnene feir var, hvordan ser her til som jeg har sitterat, er hvor god det er, som er himmelen, og høylagt være navntøyt, og kommer rydstøyt. Det vil si, så lengt som jeg nå er kommet i disse stottebønnene som Jesus lærte, så er jeg som personer setter utenfor firebeltsegosser, hun tenker ikke utgangspunkt i jeg og mer og mot, men hun fokuserer på hvor god det er. Så kan jeg si, men her er så ikke lavet til å bia for du som hører munnen. Jo, det er det er lavet til. Og det kommer så sannelig av satten i bønnen. Gjev okkon i det okkara daglige brei. Og fyrir ikke okkon synder okkara som vid fyrir ikke å ta med, som møte okkon synda. Og lai okkon ikke frøstingar, men frelse okkon. Nå er det sannelig vid og jeg og meg og mer som henger. Men det byrjar ikke her. Bønene byrjar vi hvor god det er. Og så endar hun endar, man kan si, du lender her som du byrjar vi hvor god det er. Du har tøyt rydtje, valde og høyren om alle ræver. Amen. Altså, bønene byrjar vi å fokusa hvor god det er, og endar vi hvor herren er. Og midt i middelen er så permenar her, så har du allt det som vi vil gjøre mer og mot, og så har vi sannelig å lov å be for tog. Men problemet er ofte at bønnen, hun begynner ofte vi mer, og hun ender vi mer. Det blir egentlig som en innkjellist. Og det er ikke det som bønnen øyre vil. Det er ikke det elementet som bønnen øyre at flyter seg i. Jesus sier en av fyr, jeg har det eneste sitatet av frelseren som ikke finnes i evangelien, det finnes i apostelsønnen. Han sier en av fyr at sælere er at djeva enn at takke imot. Vi gjør noe, kan man si, omsett det så at det er større sikning, eller at det er større rydgjødom i at djeva enn at takke imot. Er det logikker i sånne årene? Nei, ikke hvis vi bruker almindelig logikk. Tror jeg at etter menneskelig logikk så er det så at hvis du djever noe fra der, så blir du fattigere. Djever du, så blir du fattigere. Så minker du nok via djeva. Og mottøker du, så blir du rykere. Men det som Jesus sier, han vender tingene at altså, særlig er djeva, du kan det være materiell ting, og det kan være andre ting du djever. Men særlig er det djeva at det merker at tankagångten og troarløyven er en helt annen enn hun er ut i, hva skal man si, ut i sekulære, eller ut i verslige løyven. Nekva av de tingene som du leser i Nødja Testamentet, ikke bare det her, men andre ting, det er så
till så paradox, till sådana motsättningar att det lever nästan som att det lever som nästan meningslöst. Som till dømes tar Paulus Einstein säger att ta veker, ta sterk. Alltså förklara det. Ta veker, ta sterk. Kan man menar vi? Ja, man menar ganska. Det här att ta veker ta följe med nekmor avhängigan av gode och här är styrst. Så hänger tingen knappt ja. Så hänger tingen knappt ja samman. Jag växte upp i Klaksvik och i Bethesda hänger nek skrifst av vetchen och Järva och jag minns gott att man ser att långa möten här och man studerar ju så här gotiska bokstäver så och man började lära sig om gotiska skriften och nu kände jag att det blå Jesus här så när han sa rannsar för alla synd och alla var synd och de fattat och så tog jag ska Johannes 3:16 stod i min såna. Men så minns jag att jag satt med en ungdomsmöte och det var helt ny chatlarna. Och här blev en för ett flott skriftat teckno på en sån bjälka här i chatlarna och testa. Och det var ur Nehemias. Här stod glädjen och i Herren styrke tyckare. Och det har vi så sitter och läser några tusen för det här skriftsteg. Och för ofta också om att det glädjen och i Herren styrken. Det får man tänka på. Ja, men hver är styrken ut under troarliv? Som Nehemia säger är du glad över i Herren, så är du stärk. Manglar glädjen. Men så manglar också styrken. Det är så vi läser i Nehemias bok, så sier jeg at det er god kattla i han. Da ble han egentlig, han var kjetter, og han var fotler av sorg. Det sier meg så mye at det å være Guds vilja mest ikke at jeg 24 timer om døgnet og skjeit i en vikna gant jo svev han ljøsere en skudt og sier jeg glad og alt det. Ofte han satt det falt at jeg vittna i at jeg tog om at Jesus jeg har omgang til engrat det og så videre. Ting virker jeg ofte nok så lett og vi kan synge kør som sier and now I am happy all the day. Så i verleisen at jeg tror at er mer komplekst enn at det er. Det er ikke bare en følelsesmessig en jøvn linje som omgang til gjør noen utsving. Men gleden Herren i styrstikker, det merker at oansett hva jeg kommer ut for i livet motgångt og kunne komme av mine løy og ting hente som jeg ikke er så fein om, så betyr det at han fyrer alt det her, så er det en god som er under kontroll, som har kontroll av situasjonene, og gjør det årsak til at det er en glede som kan vinna alt det her, selv i perioden og i tøyen, hver og gleden ikke tykkes å være til steder. Apostelen skriver i Galaterbraun om avväxt andans. Och här nämner han nekting, han nevner til dømes kærløyke, han nevner glede, han nevner frier, lengmå, mildløyke, gøska, trofeste, spekføre og frahalt. Og frahalt, vet du hva det er? De fleste enske bibelomsettet her omsetter det til self-control. Simpelthen ha temmerhalt av seg selv. Tar gledes apostlene i heimen under det, tar sier til han, hvis du skal være glaver og leve et godt liv og være glaver, så må du ikke nokta til her nærkere glede. Skilt at han hatt at if it feels good, do it. Altså, eller sagt, vi har sier at det fyra kanta, liv etter listen noen tjater. Det er her lukkan er å finne. Self-control er noe helt annet. Self-control, eller frahald, sier, mine lister kan du si,
kunde hålla mig i handavägen, kunde dreja mig i handavägen. Men frahalte andans avväxter säger stopp. Det är slett inte visst jag hade det rätta att göra. Och det kan gott vara att pryseren för affär handavägen, rockningen för det kan komma sötten. Det kan vara nägg dyrare än du är nägande hej rockna vi. I Hebreerbrevet stendur det at suttje til at angen vannhøylaver. Etla siløysinger, så sier han, han så Esau, vær, då han fyr en måltøy av mæte selv til fromborretten, kjæsser. Så vi spekulerer på han. Det stendur her om Esau, han vil kalla for siløysinger i samband vi en måltøy av mæte, så sier man, ja, men siløysinger, det er noe vi seksualiteten å gjøre. Hva snakker man om alltid? Jo, men her er paralleller, egentlig. Han kom hjem av marsjen, og han var rævlig svenker. Han var så svenker at han var nesten sier han var ved dødja. Og dødja han sa hei just en finnan linsevedling til som er så domte vel. Og sier, er så svenker, jeg vil ha det her. Så sier Jakob, ja, det skal du få. Men først måste du selge meg fromborreretten. Og Esau sier, jeg legger han ikke øyene fromborreretten, gjør meg det her, og han gjør den øye på at han selger. Bibelen sier til at Esau gjør det, kan man si, en vannhøylig handling av tog at han selte ut av noen prinsippen her, for å få budgen fyllt han her og nå, og han var nesten, som man sier, han var gårdhungrer, som vi sier, av først. Hatta kan vi sannelig applikere på helt noen andre ting i livet i det. Særlig i en tog som vi lever i hver man tåsar om fruktsex og å leva frukt, og så som om at vi mennesker bare hva skal man si, jeg vet nær sagt bare djur og ikke ha en sal og ande i oss som vi må taka vare på. God har skapt oss vi kjenslon og vi vilja og vi vite og han også skapt oss vi en seksualitet som godskapter og godgiven og han given for at som gav til menneskene innanfor några rammer som han har skapt. Og da menneskene flyter henta godgivna skatt utom hans rammene som han har skapt til, ja, så færd han några avløyngar og ikke skje oss nek mer om det en hatta. Han sier avvokster andan sier, og i hese før nevnte jeg så, frahalt, self-control, at avvoksteren, eller Guds ande kan gjøre det for å ha kontroll. Og hva er avvokster? Avvokster til utvarstes uttrykk for innvarstes liv. Nå er vi ikke så rød skilt for trøven og planting og sånne. Jeg ikke si at jeg har grønne fingre her. Men jeg vet så godt så mye at ta frukt växer eller rabarber eller vad det nu är. Så ni tar inte hvis det växer för sånt att det är färdig och begynner att hala i frukterna och begynner för att få där skjuta fram så. Det är bara destruktivt och jag är lätt då. Tror att han växer som kommer fram, han kommer innanfra. Och han är inte att tvinga näka fram vi att tog gruppen utvarts. Løyve kommer innanfra. Så jeg ser det østene vi avveksten, vi andans avveksten. Altså, livet du i har du fri ved dig självan og har du fri ved god og har du fri ved andre mennesker så du tar forutsetningene og løyven og gjør til at du kan bære ta en avveksten som vi vi. Altså, avvekster utvarstes uttrykk for innvarstes liv.
Jag var tacksammer och vara gläver eller för jag ser det som Augustin säger att vi är skapt till samfulla av god och Salle finner ångande glädje för hon finner henne och i samfulla vid han. Och jag vill finna glädje och tacksamhet det är vi ofta sammanlukna vi i det som mäter är för ligan. Jesus brukar själv myntorna. En för han satt i Samaria och han var svänker och lärarsvännerna var fram in i byen att köpa mat. Och tar komma ut efter och han tar sig vid en kvinna. Så säger han vi lärarsvännerna du tar sig vid en fader äta. Han visste nog att det är inte kanske näst så snägg och timmar så han där finns en måltid sist. Så Rabbi fader äta. Så svär han att det här kommer han vid sån lögna svären. Han säger jag har mat som tid inte vet om. Det känner inte till. Så spekulerar han. Ja. Man åker av vid en matpacka till honom. Man åker av borren med mat. Men så säger han, vet du. Mätermån är att göra vilja hans herre som har sänt mig och att fullföra världskanser. Det är mätern till mig. Det är också en löj. Kan man göra vi? Ja, vi vet allt vad det är att vara svank. Och hvis du är öliga svanker och du följer en gavan dövra lukt av lampakött eller oxostök eller akkurat ordentligt läckert. Och så säger du, det är dejligt. Du följer att lukteren som sätter igång och svanken blir bara på det värre jag tror. Att du så äter en gav måltid som du har väl, så upplever det som en njutelse medan du äter det. Alltså du kan nöjda med det. Men tar du så finns jag över ätande maten så upplever du ett annat. Det är att det är gott för ligamen, det är styrke ligamen och ger ligamen något fastliga ävner som är nej och för att existera. Du åtta mat så och dräcka så kan du inte leva. Inte långt in i gosse. Så det som han säger vet du till det att mätermån är att göra vilja hans här. Alltså, vi gör någon ta och är i Guds vilja så upplever jag det för det inre människa. Det inre människa upplevs det som att äta en goda måltid är blivit mättaver och är blivit nökter och är blivit tacksammer och är blivit glädjer. Så jag är i Guds vilja. Och så kan boken gott vara skralltommer. Det är såna helt annat. Det är det inre som det är. David säger i en av sin psalm, han kände psalm 103, han säger lova Herren och salmen och allt som ömmer är lova hans heliga namn. Det verkar för mig som att psalmer 103 är en samtala och i mitten David och salen av David innan nu. Han snackar vid sin egen sal. Så säger han salna, lova Herren om min sal, allt som om mig är lova hela namn hans. Lova Herren om min sal och glöm inte alla välkär hans. Det handlar han som fyrirgivde alla synder och gröjer alla sjukt. Salmer 103 är en längre salmer, du kan prøve å lese han. Det är en salmer som är fotler av han sprutlar av liv, han fotler av glädje och David appellerar och tåsar till sina äkne sal. Han kommenterar han inte, men han snackar vid henne och säger vid salna, lova till Herren, som han säger, kom igång. Och det är samma som jag vill säga vid Galaterbraun, Filipperbraun 4:4, glädjes i Herren, allt och att det säger glädjes, till är alltså en kommando, till en ordre, men ordren ligger i häsen här. Flyt in i det elementet som god till skapt till att leva i. Send en appell in till din sal. Till att flytta det in i. Att du säger, Herre, ja men,
hva egentlig meningen vi til høyla? Hva atlan vi løyven? Hva det stora målet i løyven? Og jeg har hugsa hese her tankan. En som jeg har lyst til, som jeg inspirerer eller jeg har til, ansmæren Leonard Ravenhill. Han døde for et hånd til noen år siden. Og han skriver i ta kjente bøkene Why Revival Tarries. Jeg har alltid beskrivet om Leon John Drow. Vi holdt trusjen hon. Og han er omsett til en rikve. Han er ut i danskene. Hvorfor vekkelsen venter? Han er nok radikale med det som han skriver. Men av gravstøynen til Leonard Ravenhill, av gravstøynen til han hetta skriva ner, ikke skriftsted, men det sin, her stender skriva, is what you are living for worth Christ dying for. Det som du lever for, hva vi hever til, og i mån til det som Kristus døye for. Det er den sørste halsen av gravstøynen til Leonard Ravenhill. Og til oss spørsmålet vi kunne se til oss selv, Einar for vi så nødt til å si hei som løven farvel. Einar for vi nødt til å fære inn i Amaløykan. Og så spør jeg dere selv. Hva var det som hei vire da vi kommer her til? Ja, det skatteren som la fjalter og hjørne. Og jeg gleder ut hans skatten, så får med årene til. Han selte alt og kjøpte ut hans skatt. Da dere be sammen. Takk det feir for at du gjør dere høve til å kunne komme sammen her. Akkallet til heilige navn. Takk for alt du har givet oss. Takk for mest av alt for sonen Jesus Kristus, som du gav i deg for oss, så han som var givet for miskjør oss og røster opp til oss rettviskjøring. Takk for han han døra perlan, han skatteren i hjørnet. Han han som alt som vil sette alt oss alet og alt oss liv, alt oss vana. Takk for at han hinna god og sette domaren i vel livande og deg. Takk for at det var mennesker som fortalte oss om Jesus og til å brøtte alt for tog og for avløyga. Sikna alt som er ombå her da. Sikna fram i senda deg. Og hetta vigeskifte, møte som hilden. Gå Jesus, kom du i til nær sikning. Legg du i. Og brød mennesker, frelsaler, be av dem. Og Jesu navn. Amen.